Og her i disse enkle omstendighetene, her skal dagens dilemma foregå. Her kan hva som helst skje, her kan man svi maten, man kan vaske opp feil oppvask, man kan blande grusomme ting i drikkevannet. For å finne, og forferdelige ting kan skje. Vi har fått med oss verdensmester i nordisk historiekunnskap for improvisatører, Helen Vikseth! Og dagens amatør i profesjonell klasse, Elsa Lessa! Ja. Så enkelt. Og dagens dilemma er altså, skal dette nordiske travel-magasinet Norway, the land of naked bodies and beautiful mountains, skal denne datteren, din datter, du er moren, ja, denne datteren, skal hun bli avbildet naken for å få seg en slant i pungen? Det er lov å si det. Og, ja, eller ei. Og nå skal vår gjest få lov å velge om ei eller ja. Er du for eller mot? Ta for deg i mine bukselommer på høyre eller venstre side. Helt mentalt ment. Ja, ja, ja. Ja, ja. Høyre, venstre. Høyre. Høyre, da er du mot. Og du kan holde den litt sånn. Ja, ja, mot. Og du er da for. Ja vel. Ja, vel. Ja, så enkelt. Og ja, nå er det sånn dere skal gjøre det i stand. Og når vi hører denne lyden her, så er det over. Men foreløpig er det heller ikke begynt. Dagens dilemma om måtte. Det beste argumentet vinner. Vær så god. Du, altså, jeg har fått dette tilbudet her, da. Det er, altså... Ja. Dette er et reisemagasin, bare for å si det. Hvorfor gjør du sånn med det her? Nei, men det er jo bare fordi at du får få bort håret. Altså, det er et reisemagasin, og så er det da et tilbud om at jeg kan stille som... det skal liksom vise norske fjord og fjell og sånn. Pluss, vil du gjerne ha en modell i det, en slags sånn naken kropp, og det er det tilbudet jeg har fått. Det har jeg nesten litt lyst til å gjøre. Ikke gjøre det, vet du. Du må ikke finne på det. Det er altså 100 000, mamma. Nå, vennen min. Ja, men det er 100 000. Du er så glad i det, altså. Ikke gjør det, da. Ja, men... du er jo så god. Du er så god. Ja. Med klær på, er du god. Nei, men altså... Hva er det? Ja, men mamma, altså, hør her nå. Det blir ikke vist i Norge engang, dette her. Det bladet skal selges i USA. Skal ikke du vise deg for fotografer og alt mulig? Hva er det de tenker da, når du står der? Ja, men jeg ser jo ikke så gæren. Nei, det er ikke så gæren, men jeg mener, jeg er glad i deg, og vi er glad i, pappa er glad i deg, vi er glad i deg. Ja, men altså sånn, når du vet, når du er helt i orden, du er sterk og sunn, da. Ja, jo, men altså, det er ikke det som er, det er ikke sånn, dette var en pent kropp, det er bare en vanlig. Hva skal det være? Nei, dette skal bare være liksom en naturlig norsk dame på 35. Norsk? Ja, skal du være liksom sånn... Ja, jeg skal representere liksom det sunne norske... Det er bra for deg, dette. Jeg tror ikke det er noe skadelig. Jeg tror ikke det er sunt for deg engang, jeg. Du tenkte at det der, når det kommer, det er bra. Hvordan kommer du til å føle deg da? Nei, men det er jo ingen... Når du står der, du har dårlig holdning også, ikke sant? Nei, men mamma, jeg har jo ikke det. Du har det. Jeg har sagt det til deg alle år, rett ryggen, så det er samme som ser ut, bare du har rett rygg. Ja, mamma, jeg skjønner det, men det er ikke det som er poenget her. Her er liksom den kroppen jeg har, det er den de vil se. Det er ikke noe annet. Har de sett den da? Nei, men de virket veldig interessert, og de har jo kommet med dette tilbudet, det er 100 000. Du måtte ikke kle av deg på forhånd eller noe sånt, da? Nei, jeg måtte ikke det, de er bare... Det er så rart det her, da. Nei, ja. Nei. Men de virket som de syntes at dette... Det er bra i det, jeg synes du er bare... Altså, jeg kan ikke annet enn å si, vennen min, jeg skal låne deg heller noen penger, jeg, så slipper du dette her. Ja, men er det fordi at du mener at jeg har en stygg kropp, mamma? Nei, ikke stygg! Nei, for jeg føler nå at det selve prinsippet er ikke du som er imot, det er min kropp. Nei, da, men jeg tenker på knia di nå, jeg. Ja. Dette blir ikke enkelt. Vi har med oss dommerne Lillemor og Lillemor! Ja, veldig vanskelig sak, dette her. Jeg synes det var greit, ja. Du synes det var greit? Ja. Du ville ha latt datteren din eksponere seg i Norway. Nei, spør mora di først. Hva synes du, mor? Nei, altså, det går ikke. Hva? Det går ikke? Nei, det går ikke. Jeg er så enig med moren. Ja. Ikke tale om å kle av seg. Det, men det er jo... Eneste når du skal bade eller noe sånt. Et lite bilde. Og så 100 000 kroner. Ja, du synes det var flott? Nei, romslig, vet du. Ja.
Så da, du mener at hun rett og slett burde skaffe seg den lille inntekten? Jeg kan ikke sette på seg bunad ved alle anledninger, vet du. Nei. Nei, du, nå må du gi deg. Du, fortsett. Vi kan snakke alvorlig en gang iblant, vet du. Det skal ikke bare være moro. Hvem skal ha overvekten her, da? Hvem vinner? Ja, det er jeg, det er jo hun som er skikkelig, vet du. Det må være lekker, må være litt lekker. Nå sier vi de her borte, de som mener for, de klapper. Nå. Og de som mener for her, de klapper nå. Og de som mener mot på begge tribuner. Hvor er det stille? Nei, mor, du fikk ikke kødden med deg. Dette her blir nakenblad i utenlandsk magasin. Ja. Og da skal vi se hvordan det går. Ja, nå er jeg kjempespent, altså. Nå er det liksom... Ok, mor. Ja, det skjønner jeg du er. Ja, vent litt nå, se her. Ja, kom inn! Hei, frøken Helen. Og fru Elsa. Ja, god dag. Hei du, jeg kommer faktisk rett fra Polsen nå. Ja. Og vi har sett på bildene, det er ikke noe bra i den greiene der. Vi har faktisk sett på bildene, og vi er ganske mildt sagt sjokkerte. Ja. Og nå skal du høre det at vi har faktisk bestemt på stående fot her at vi ikke kan ha deg lenger i menigheten. Og vi må faktisk plassere deg om. Og vi må plassere deg om slik at du faktisk ikke har noen som helst kontakt med menigheten overhovedet. Ok. Så det så. Ja. Det var jo... egentlig ganske flotte bilder, da. Er du ledig kveld med det?